So in my definition of knowledge translation that I think about, it's how do we take research and move it out into using those research findings. And so millions of dollars, billions of dollars around the world is spent to conduct research studies, and the research studies get published and that information isn't used. Well, knowledge translation is absolutely critical because current research indicates that it can take a very long time to move research into clinical practice if we continue to use our conventional ways of doing it. And the reason why it's so important is if we have practice that's not actually based on the best available evidence, then it's not efficient and can actually be harming people. So we need to make it way more efficient, like the health system, by using the research that we know about interventions that are effective and getting people access to that. So with the knowledge translation project, we're doing additional training for our knowledge experts so that they can gain the skills that they need to be able to critically appraise articles. But they will also help to develop a library of recommended practices that are very simple and easy to read and shouldn't take a lot of time away from clinical practice. Som deltaker i kunnskapsekspertprosjektet har du et hovedmål, å skrive kunnskapsoppsummeringer. Du vil velge en behandlingsmetode eller et måleverktøy som er relevant for ditt fagfelt, og undersøke og kritisk vurdere forskningsstudier som har sett på dette. Som kunnskapsekspert vil du være en del av en gruppe på 5 til 10 fagpersoner fra ulike helseforetak og rehabiliteringsinstitusjoner. Dere vil samarbeide og dele erfaringer gjennom hele prosjektet, og dere får en gruppeleder som vil veilede dere hele veien gjennom. Siden gruppen din jobber fra forskjellige steder, vil dere som ofte samarbeide over nettet på en felles webplattform og på telefonmøter 1 til 2 ganger i måneden. 2 ganger i året vil det også arrangeres fysiske samlinger i Oslo. På veien mot å skrive kunnskapsoppsummeringene vil dere gå gjennom 2 faser: opplæring og gjennomføring. Opplæringsfasen varer i 4 til 6 måneder. Her vil du lære om forskningsmetode og hvordan du søker opp, kritisk vurderer og sammenfatter forskning. Du får e-læringskurs laget spesielt for dette prosjektet, og dere vil ha undervisning og diskusjoner under telefonmøtene og de fysiske samlingene. Du vil også få en del oppgaver som du skal løse på egen hånd. I gjennomføringsfasen skal dere finne de behandlingsmetodene eller måleverktøyene som dere vil skrive kunnskapsoppsummeringer om. Du vil søke opp relevant forskning, grundig lese gjennom resultatene og trekke ut den viktigste informasjonen fra alle studiene til en enkel og oversiktlig kunnskapsoppsummering. Her vil du også gi en tydelig anbefaling for når og hvordan behandlingsmetoden eller måleverktøyet bør brukes i praksis. Etter 12 måneder i prosjektet er målsetningen at alle i gruppen skal ha gjennomført minst en kunnskapsoppsummering hver. And so the notion of actually getting synthesis and summaries, that's the basis of knowledge translation, because if we don't get that piece right, it doesn't matter what you're implementing if it's not actually good. So I see it as the foundation for everything in knowledge translation has to go back to those evidence-based summaries and reviews. Vi lærer jo en hel masse. Det å utvikle seg videre, det er kjempeviktig. Og da hvis du samarbeider med andre på andre rehabiliteringssentre for eksempel, å kunne vite hvem som er der ute, hvordan er det de jobber. Så jo mye av den kunnskapen det å kritisk vurdere forskning, den ligger litt langt tilbake, kjenner jeg. Så det å få løftet opp det igjen er kjempebra. Også få litt en kritisk vurdering av hva man egentlig gjør i klinikken, eller hvordan man jobber. Velger man de riktige metodene? Finnes det nyere metoder som er bedre? Hvilke metoder er best når man setter de opp mot hverandre? So I think in general, the knowledge experts that are participating in the project, they will gain knowledge and skills in reviewing and synthesizing literature. And then they will be contributing to the profession by developing these summaries that will help clinicians provide better care. And then in the end, through the efforts of both the knowledge experts and the Knowledge Translation Center, we'll be able to help implement this into clinical practice so that it's easier for organizations to adopt them.